I de 3 bibeltimene vi har skullet ha med tema rundt Den hellige ånd, det slik at vi i den første timen stanset opp for noe av det som den bibelhistoriske sammenhengen som budskapet om Åndens komme står i, slik vi finner det i apostelgjerningenes 2. kapittel. Og dernest, i den andre timen, har vi sett på Jesu undervisning om Ånden slik vi finner den i Johannesevangeliet, først og fremst i Jesu avskjedstale til disiplene siste kvelden før lidelsen. I dag, i denne timen, har jeg tenkt at vi skal stanse opp for Paulus' undervisning om Den hellige ånd, og da først og fremst med utgangspunkt i Galaterbrevet, der vi har 3 særlig viktige avsnitt som blir oss en hjelp til å forstå videre Bibelens budskap om Den hellige ånd. Og vi vil da begynne med å lese sammen de 5 første vers i Galaterbrevets 3. kapittel. Dere uforstandige galatere, hvem har forhekset dere? Dere som har fått Jesus Kristus malt for øynene som korsfestet. Bare dette vil jeg få vite av dere. Var det ved lovgjerninger dere fikk Ånden, eller var det ved å høre troen forkynt? Dere så uforstandige? Dere begynte i ånd, vil dere nå fullende i kjød? Så meget har dere opplevd forgjeves, om det da virkelig forgjeves. Når Gud altså gir dere Ånden og gjør kraftige gjerninger blant dere, gjør han det ved lovgjerninger, eller ved at dere hører troen forkynt. Som dere alle vil vite, så problemet som Paulus adresserer i Galaterbrevet, det at galaterne kommet bort fra budskapet i evangeliet. De kommet inn under loven, i det vi kaller lovtrelldom, og det som kjennetegner lovtrelldommen, det at den har det som kjennetegn at den blander lov og evangelium. Det lovtrelldommens særlige ulykke, nettopp dette å blande lov og evangelium. Av denne grunn det også så helt avgjørende at forkynnelsen vet rett å skjelne mellom lov og evangelium. For der lov og evangelium skjelnes rett, der vil også de troende kunne bli bevart for lovtrelldommens og for fariseismens fare. Når Paulus nå begynner på det 3. kapittelet i Galaterbrevet, så begynner han med å stille dem et spørsmål som gjentas altså 2 ganger i disse versene. Først i vers 2, og så i vers 5. Han stiller dem spørsmålet: hvorledes var det dere fikk? Hvorledes var det dere mottok Den hellige ånd? Var det ved ulike gjerninger dere fikk i oppgave å utføre? Var det ved å arbeide på deres eget hjerte, på deres eget liv? Var det slik dere mottok Den hellige ånd? Fikk dere en oppskrift av meg som dere skulle følge? Og når dere da hadde fulgt den til punkt og prikke, så ble dere fylt av Ånden. Var det på det viset dere mottok Den hellige ånd?
Dette spørsmål det apostelen stiller galaterne, og de vet meget vel svaret. De vet at det var ikke gjennom noe de gjorde, ikke gjennom noen lovgjerning som de fikk i oppdrag å utføre, at de mottok Ånden, men det var gjennom å høre et bestemt budskap. Slik mottok de Den hellige ånd. Og han minner galaterne om hva dette budskap dreiet seg om. Han sier, dere har fått Jesus Kristus malt for øynene som korsfestet. Og med det beskriver han meget tydelig og meget nøyaktig innholdet i sin forkynnelse. Hans forkynnelse, det har vært ordet om korset. Evangeliet jo nettopp det. Det ordet om korset. Det maler Kristus for våre øyne som korsfestet. Og så får en ved hjelp av å høre dette ord klart og rent forkynt, så får forsamlingen muligheten til å feste øynene på Jesus. En ser ham, en oppdager hvem Jesus og hva en har gjort, og dette virker troen i et menneskes hjerte. Dette Faderens vilje, at hver den som ser Sønnen og tror på ham, han skal ha evig liv, hører vi Jesus si i Johannes evangeliet. Og forkynnelsen skulle nettopp gjøre dette, male Kristus for øynene slik at de kunne se. Det dette Paulus har gjort blant galaterne, og de vet meget vel at det var ved denne forkynnelse, ved å høre dette bestemte budskap, at de mottok Den hellige ånd. Vi har jo en eksempelfortelling i apostlenes gjerninger som meget tydelig illustrerer akkurat dette. Når Peter på besøk i Kornelius' hus, slik som vi hører det i apostelgjerningene 10, og forkynner evangeliet for de første hedninger, så hører vi mot slutten av talen at Peter sier om Jesus at ham gir alle profetene det vitnesbyrd at hver den som tror på ham, får syndenes forlatelse i hans navn. Og så hører vi om reaksjonen på det som blir forkynt. Det står nemlig, da falt Den hellige ånd på alle dem som hørte ordet. Ordet fører ånden med seg. Dette utdypes også videre når vi kommer til det 11. kapittel, der Peter vender tilbake til menigheten, og der noen i menigheten som går i rette med Peter fordi han har gått inn i huset til en hedning. Det skulle en jøde ikke gjøre, han ville jo da bli uren. Og så må Peter fortelle hva som skjedd, både det syn Herren hadde gitt ham på taket når han var oppe der for å be, og hvorledes dette beredte veien så han gikk til Kornelius. Og så sier han at det Kornelius hadde fått beskjed om, når Kornelius fikk besøk av engelen som ba ham sende bud etter Peter, det var at engelen sa til Kornelius om Peter, han skal forkynne ord til deg som du skal bli frelst ved. Altså gjennom å høre det bestemte ord og budskap blir Kornelius frelst. Og vi hører altså også det berettes, da falt ånden på alle dem som hørte ordet. Budskapet i evangeliet
er med andre ord et budskap som bærer med seg Den hellige ånd. Budskapet i evangeliet, det er et ord som er fylt av Guds egen kraft. Og derfor sier også Paulus i innledningen til Romerbrevet om dette budskapet at evangeliet er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. For i det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro. Poenget er altså at ordet som gis oss i evangeliet, det er et ord som har en bestemt virkekraft i seg. Og denne virkekraft henger sammen med at Gud har lagt sin hellige ånd inn i dette ord, på en slik måte at ordet utfører Guds egen gjerning. Dette er jo det som Bibelen lærer oss om Guds ord. Allerede i det vi leser om skapelsen i første Mosebok, der er det jo slik at når Gud skaper verden, himmel og jord og alt annet som er til, så gjør Gud det ved hjelp av et ord. Han talte, og det skjedde, han bød, og det sto der. Slik vitnes det om skapelsen i Salme 33. Guds ord er et virkekraftig ord. Og på samme måte som Guds ord er Guds redskap i skapelsen, så er Guds ord også hans arbeidsredskap i frelseshusholdningen. Alt det Gud har å gjøre i sin frelseshusholdning, det utfører han i og med ordet, ved ordet som sitt redskap, som sitt virkemiddel. For ordet er virkekraftig. Jesus formulerer dette på følgende måte i Johannesevangeliet. Han sier, det er ånden som gjør levende, kjødet gagner intet. Og så følger det, de ord jeg har talt til dere er ånd og er liv. Og du skal merke deg nøye måten Jesus her formulerer seg på, for han sier ikke, de ord jeg har talt til dere handler om ånd og liv. Det sier han ikke. Men han sier at ordene er ånd og er liv. Altså på en slik måte at den som hører og blir gjenstand for disse ord, han får del i den ånd som bor i ordet, får del i det liv som bor i ordet. Derfor kan også Jesus si i Johannesevangeliets 5. kapittel at sannelig timen er kommet da de døde skal høre Guds sønns røst, og de som hører skal leve. Det evige liv kommer til et menneske gjennom hørselen. Ved å høre det bestemte budskap som gis oss i evangeliet, så skjenkes oss det evige liv. For Guds ord, det er et virkekraftig ord. Dette henger sammen med det som Paulus skriver i 2. Timotheus brev, i det 3. kapittel, der han taler om det vi kaller Bibelens inspirasjon. Den hele Skrift er innåndet av Gud, sies det i 2. Timotheus 3,16. Den hele Skrift er innåndet av Gud, og nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning og til opptuktelse i rettferdighet. Slik som dette bibelordet ofte anvendes, så anvendes det i forbindelse med talen om Bibelens tilblivelse, nemlig i den betydning at
de mennesker som var Guds redskap når det gjaldt nedskrivningen av Bibelen, de skrev under Den hellige ånds inspirasjon. Og det er sant, det gjorde de. Men dette ordet er ikke begrenset til å dreie seg om det. For at Gud har innåndet Den hellige skrift, det betyr at han har blåst sin hellige ånd inn i Bibelens ord på en slik måte at når du leser, hører, ransaker dette ord, så blåser Den hellige ånd på deg, og du blir gjenstand for Den hellige ånds virke og gjerning. Ånden er i ordet. Martin Luther sier sågar et sted at på samme måte som den annen person i guddommen ble forenet med vårt kjøtt og blod i inkarnasjonen og ble menneske, så blir den tredje person i guddommen forenet med sitt skaperverk i ordet, i Den hellige skrift. Ånden er inkarnert i ordet. Det innebærer at alt kristent liv og virke henger uløselig sammen med denne tro på ordets virkekraft. Det er i Guds rike slik at det er ordet som virker, ikke vi. Og her er det ofte nødvendig for oss å rydde opp i våre egne tanker og vår egen tankegang rundt dette. Ofte kan du jo høre mennesker tale om, og det er velment, at man skal gjøre ordet levende for tilhørende. Det er en stor misforståelse. For målt med Guds målestokk er det slik at ordet er levende, og det er vi som er døde. Det er ikke omvendt, at det er vi som er døde, vi som er levende, som skal gjøre Guds døde ord levende. Nei, det er ordet som er levende, og vi som er døde, og derfor er det bare ordet som kan gjøre oss levende hvis det får lov til å lyde klart, tydelig, rent imellom oss. Andre tenker om Guds ord slik at de tenker om ordet på samme måte som man tenker om den undervisning mennesker møter i lærebøker når du går på skole. I lærebøkene tilegner du deg kunnskap, og denne kunnskap eller teori skal du så senere få integrert og slik lære deg å praktisere. Ordet blir dermed å forstå som teori som vi skal praktisere. Men slik er det ikke. Ordet er Guds praksis. Ordet er det ved hvilket Gud utfører sin gjerning. Det er ikke du som skal praktisere ordet. Det er Gud som anvender ordet på deg og utfører sin gjerning i deg og med deg ved dette ord. Derfor må vi aldri tenke om ordet at ordet er et dødt ord. Vi må aldri tenke om ordet at ordet er noe rent teoretisk. Nei, ordet er nettopp et levende og virkekraftig ord, fordi Gud har lagt sin hellige ånd ned i dette ord. Bare én ting vil jeg få vite av dere. Hvorledes var det dere mottok ånden? Ved å gjøre lovgjerninger, eller ved å høre troen forkynt, spør Paulus, og de vet svaret. Og bakgrunnen er nettopp dette som vi har talt om, at Gud har lagt sin hellige ånd ned i og inn i disse ord. I 1. Tessalonikerbrev har vi et veldig klart eksempel på nettopp hvorledes Paulus tro på ordets virkekraft kommer til uttrykk i hans virke som Herrens apostel.
I kapittel 2 leser vi slik: Paulus takker for hvorledes menigheten tok imot evangeliet. Og så sies det: derfor takker vi også alltid Gud for dette. Da dere fikk det ord vi forkynte, tok dere imot det, ikke som et menneskeord, men som det i sannhet er, som et Guds ord som virker med kraft i dere som tror. Slik taler apostelen om ordet og ordets virkekraft. Det vi her taler om, er noe som har fått den aller største betydning for den lutherske tro og bekjennelse. For dette innebærer at vi med Guds ord også har lov og rett til å si at skal et menneske få del i Den hellige ånd, så kan det ene og alene skje på en måte, nemlig ved å la ordet få lov til å virke, og da nærmere bestemt evangeliet få lov til å lyde hos det og i dets liv. Der evangeliet ikke lyder, der er Den hellige ånd ikke til stede. Og her er det vi også ser noe av den aller største forvirring i meget av dagens kristenliv, en forvirring som kommer av at en setter et skille mellom ånden og ordet, i det en tenker seg i en del bevegelser innenfor kristenheten, at det er mulig å motta Den hellige ånd uavhengig av det ytre, lydelige Guds ord. Dette er noe som Martin Luther kaller for svermeri, for det kan meget fort og meget lett lede galt av sted når mennesker tenker at man kan få del i ånden på andre måter. Typisk ser vi dette under reformasjonen i de bevegelsene som kaltes for svermer- eller døperbevegelsene. Senere oppstod kvekerbevegelsen på 1700-tallet, som markerer denne sin skille mellom ånden og ordet meget tydelig på den måten at når de har gudstjeneste, så setter man seg i ring, lukker øynene, tier still og prøver å lytte til Guds røst inne i sitt eget hjerte. Og hvis noen da får høre Guds røst i sitt eget hjerte, så skal han dele det med de andre som er med i ringen. Dette er det som Martin Luther med tydelige ord kaller for svermeri. For ånden er bundet til ordet, hvilket også innebærer at den kristne menighet vet meget tydelig og klart at vi lever som kristen menighet av ordets forkynnelse, og at ordet får lyde klart og tydelig imellom oss. Der så ikke skjer, der dør menighetene. Der så ikke skjer, der skapes der åndelig forvirring, nød og fortvilelse. For ordet og ånden er bundet uløselig sammen. Det er dette som også sies i den augsburgske bekjennelsen i den 5. artikkelen, som vi siterte også i kirken tidligere i dag. For at vi skal komme til denne tro, nemlig den frelsende og rettferdiggjørende tro, som det tales om i artikkel 4, sies det: for at vi skal komme til denne tro, er det innstiftet en tjeneste med å forkynne evangeliet og forvalte sakramentene, for ved ordet og sakramentene som midler gis Den hellige ånd til dem som tror. Den hellige ånd gis ikke på noen annen måte, gjennom noen andre kanaler eller noe annet virkemiddel. Luther sier om dette:
Vi må gjerne be om Den hellige ånd, og be ofte og meget om å få Den hellige ånd. Men når du har bedt om ånden, så skal du ikke sette deg i en krok og vente at ånden faller ned i hodet på deg. For det gjør han ikke. Nei, du skal ta Guds ord, ta det frem, les det, hør det, syng det, be det. For gjennom ordet kommer ånden til deg. Og dette er noe av det som kanskje aller klarest hører med som et særpreg ved den lutherske tro og lutherske kirke. For på denne måten så er en luthersk kristen, det er en kristen som vet at han er avhengig av nådens midler. Han bruker nådens midler og vet at gjennom disse er det jeg får del i evangeliet. Gjennom disse er det Herren holder troen oppe, og stadig på ny skjenker meg Den hellige ånd. Det siste er viktig å være oppmerksom på, for Luther bruker et annet bilde om dette i en annen sammenheng. Han sier at med troen og med ånden er det ikke slik som, eller på samme måte som du kan ha en sten i lommen. Du har det likesom, og så er du ferdig med den sak. Nei, troen er et åndelig liv som stadig må tilføres næring, stadig fornyes gjennom en stadig bruk nettopp av nådens midler. Som planten er avhengig stadig av å få tilført vann, så er troen avhengig av å få tilført Den hellige ånd ved at den hører ordet i evangeliet. Slik lever troen på denne måten ved evangeliet. Det neste avsnitt i Galaterbrevet som er viktig når det taler om ånden og åndens gjerning, det finner vi i det 13. og 14. vers i Galaterbrevets 3. kapittel. Her skriver apostelen følgende: Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse ved at han ble en forbannelse for oss, for det står skrevet: Forbannet er hver den som henger på et tre. Dette skjedde for at Abrahams velsignelse skulle komme til hedningene i Kristus Jesus, for at vi ved troen skulle få ånden som var lovt. Sammenhengen i disse versene er ikke umiddelbart klar ved første gangs lesning, fordi Paulus her har flere innskutte setninger. Men om vi tar bort de innskutte setninger, så blir meningen meget tydelig. Nemlig, Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse ved at han ble en forbannelse for oss, for at vi ved troen skulle få ånden som var lovt. Og så ser du at på denne måten så bindes påske og pinse sammen. Budskapet i evangeliet som påskebudskapet rekker oss, det har som sin umiddelbare frukt at ånden kommer og deles ut. I sin store tale på pinsedag så sier Peter blant annet i denne talen, og han griper da tak i dette. Han taler om hvorledes Jesus ved oppstandelsen og deretter himmelfarten er opphøyet til Faderens høyre hånd. Og så sier han, etter at han nå er opphøyet, har han av Faderen mottatt Den hellige ånd, som han har utgitt over oss. Kristi opphøyelse fører til åndens utgytelse over menigheten. Kristi herliggjørelse og åndens utgytelse hører sammen. Og så forstår vi
at Åndens komme også i denne sammenheng hører uløselig sammen med evangeliet. For det som ligger Paulus på hjertet i Galaterbrevet, det er å vise hvorledes enhver avgjørende hovedsak i det kristne liv ikke hviler på noe som har med loven og lydighet mot loven å gjøre, men det hviler i evangeliet. Og Åndens løfte er noe som altså hviler i Kristi fullbrakte frelsesverk, ikke i lovens lydighet. Vi har et meget talende bilde på dette i 2. Mosebok. Dere husker beretningen om hvorledes Israels folk under ørkenvandringen, når de har begitt seg et stykke ut i ørkenen, mangler vann. Og så begynner folket å knurre mot Moses. Og så er det Moses for befaling av Herren som sier, «Still deg her foran meg ved klippen, og slå på klippen, så skal folket få vann.» Og Moses slår klippen, og det veller ut vann. I dette ligger det et bilde, for klippen er jo i Den hellige skrift bildet på vår Herre Jesus Kristus, og Moses er loven. Loven slår klippen. Kristus dør på korset under lovens forbannelse. Og hva er frukten? Det veller frem vann for folket til liv og til velsignelse. Moses slår klippen, og så er frukten der for folket. Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse, for at vi ved troen, ikke ved gjerninger, men ved troen skulle få Ånden som var lovt. Dette er noe Paulus så viderefører i det 3. avsnitt, der vi hører om Ånden, nemlig Galaterbrevets 4. kapittel. Vi leser for sammenhengens skyld vers 4 til vers 7. Da tidens fylde kom, utsendte Gud sin sønn, født av en kvinne, født under loven, for at han skulle kjøpe dem fri som var under loven, så vi skulle få barnekår. Og fordi dere er sønner, har Gud sendt sin sønns ånd inn i våre hjerter, som roper, Abba, Far. Så er du da ikke lenger trell, men du er sønn. Men er du sønn, da er du også arving, innsatt av Gud. Paulus taler mer om dette i Romerbrevets 8. kapittel, der han skiller mellom trelldommens ånd og barnekårets ånd. Dere fikk jo ikke trelldommens ånd, sier han, så dere atter skulle frykte. Men dere fikk barnekårets ånd, ved hvilken vi roper, Abba, Far. Poenget her er, trelldommens ånd henger sammen med loven, og der loven kommer inn, eller lovtrelldommen kommer inn i et kristent menneskes liv, der kommer altså trelldommens ånd til å gi seg uttrykk. Det er en vesentlig forskjell i forholdet mellom en trell og hans herre, og det lille barnet og hans foreldre. I forholdet mellom trell og herre, det er jo også et forhold som er rent juridisk bestemt. I antikken var det på det vis. Der var det på det vis at alle forpliktelser i forholdet mellom trellen og herren, de hvilte på trellen.
Trellen hadde utelukkende plikter, ingen rettigheter. Herren hadde alle rettigheter og ingen plikter. Han kunne gjøre hva han ville med trellen. Og eneste håpet om at trellen kunne bli godt behandlet, var hvis han gjorde det han skulle til punkt og prikke og helst enda bedre. Da hadde han håp om å slippe straff, håp om å få en noenlunde behandling av sin Herre. En del mennesker har det på det vis i sitt gudsforhold. De tenker at Guds tanker mot meg, hvorledes Gud ser på meg, det er betinget av at jeg oppfyller loven og mine plikter til punkt og prikke. Gjør jeg ikke det, så har jeg all grunn til å frykte. Gjør jeg ikke det, så kan jeg heller ikke regne med at den levende Gud er en som vil høre mine bønner. For alle plikter hviler på trellen, alle rettigheter hos Herren. I forholdet mellom far og det lille barnet som ligger i vuggen, ordet Abba, det er spedbarnets rop. Det er det første ordet som spedbarnet lærer. Der er det slik at alle forpliktelser hviler på far og mor, og det lille barnet har ingen forpliktelser. Det lille barnet som ligger i vuggen får ikke beskjed om dersom du nå har gjort slik og slik, så skal du få mat og drikke og det stell du behøver. For intet gir mor og far barnet det det trenger, dag for dag. For intet skal barnet få lov til trygt å regne med at mamma og pappa sørger for meg. Barnet hviler i at alle forpliktelser i dette forholdet ligger på far, på mor. Barnet har selv ingen forpliktelse. Og dette er en nøyaktig beskrivelse av forskjellen på lovtrellens forhold til Gud og det frigjorte barns evangelieforhold til Gud. For Guds nåde imot meg, den er ikke betinget av min lydighet under loven. Den er betinget av at Jesus har oppfylt loven i mitt sted. Det er derfor Paulus skriver som han gjør det. I tidens fylde ble Guds sønn født av en kvinne født under loven. Hvorfor ble han født under loven? For å kjøpe dem fri som var under loven, så vi skulle få barnekår. Og derfor gir også apostelen Paulus ånden dette særlige navn. Ånden er barnekårets ånd. Ånden er barnekårets ånd. I meget av dagens tale om Den hellige ånd, så hører man ytterst sjelden tale om ånden som barnekårets ånd. Når så skjer, så har man mistet av syne det som er det aller viktigste i Den hellige Skrift, i det Den hellige ånd, budskapet om Den hellige ånd, nettopp er en grunnleggende del av evangeliet, ikke av loven. Det å skjelne rett mellom lov og evangelium, det er med andre ord også vilkåret for å kunne tale rett om ånden og åndens gjerning i den kristne menighet. Vi har tid til, tror jeg, å gå inn i Paulus' nærmere utleggelse av denne saken som vi finner ved avslutningen av det 4. kapittelet. Vi leser fra vers 21 i Galaterbrevets 4. kapittel. Si meg, dere som vil være under loven, hører dere ikke loven?
Det står jo skrevet at Abraham hadde 2 sønner, en med trellkvinnen og en med den frie kvinne. Trellkvinnens sønn ble født etter kjødet, men den frie kvinnes sønn ble født på grunn av løftet. I dette ligger der en dypere mening under. For disse kvinner er 2 pakter. Den ene er fra berget Sinai. Den føder barn til trelldom. Det er Hagar. Hagar er berget Sinai i Arabia, nemlig der loven ble gitt, og det svarer til det Jerusalem som nå er, for det er i trelldom med sine barn. Men det Jerusalem som er der oppe, det er fritt. Det er vår mor, for det står skrevet: Gled deg, du ufruktbare, du som ikke føder. Bryt ut i jubelrop, du som ikke har fødselsveer. For den enslige kvinne har mange flere barn enn hun som har mannen. Men vi brødre er løftets barn like som Isak. Men han som var født etter kjødet, forfulgte han som var født etter ånden. Slik er det også nå. Hva er tankegangen i det vi her leser? Paulus henter frem en illustrasjon fra Abrahams liv, Abraham som er de troendes far. Og dere husker Abrahams historie. Når han er 75 år gammel, kommer kallet til ham. Herren sier, dra bort fra ditt land, fra ditt folk og fra din fars hus til det land jeg vil vise deg. Jeg vil velsigne deg og gjøre din ett stor, og i deg skal alle jordens slekter velsignes. Men Abraham og Sara var barnløse. Løftet om at jeg vil gjøre din ett stor, det betinger jo at disse 2 gamle skal få avkom, skal få en arving. Abraham bryter opp og drar ut i tro på Guds løfte. Og så skulle man forvente når Abraham kommer til landet, Herren åpenbarer seg for ham og sier, dette er det land jeg vil gi deg og din ett efter deg. At Herren så ville komme til ham og til Sara og ville gi ham løftes sønnen. Men det ene år følger på det annet. Og Abraham og Sara ser ikke det minste tegn til at Herren skal oppfylle sitt løfte. Han blir 80 år gammel, fortsatt ingen sønn. Han blir 85 år gammel, fortsatt er de barnløse. Og så er det at tankene begynner å løpe. Kanskje Gud har ment at vi skal gjøre noe selv. Kanskje Gud ikke har ment at vi bare skal gå her og henge og ikke bidra med vårt. Gud vil nok at vi skal gjøre noe selv. Som tenkt, så gjort. Sara gir Abraham en medhustru, trellkvinnen Hagar. Og av Hagar fødes sønnen Ismael. Og så sies det, men Ismael er født i trelldom. Ismael er nemlig resultatet av at Abraham og Sara har villet gjøre noe selv. Fordi de tenkte vi må hjelpe Gud på glid. Men her lærer Den hellige Skrift oss meget tydelig. Når Gud har gitt et løfte, så vil han ikke ha vår hjelp til å oppfylle sitt løfte. Har Gud gitt et løfte, så vil han oppfylle det alene, uten vår innblanding, uten vår hjelp. Så går årene videre. Abraham blir 90, han blir 95, fortsatt ingen sønn. Når han er 99 år gammel, kommer Herren til ham og sier, ved denne tid neste år
skal Sara ha en sønn. Hvordan reagerer de to gamle? De ler. De ler, for de vet dette er umulig. Sara har det ikke lenger på kvinners vis, står det uttrykkelig i bibelteksten, det vil si hun mangler de fysiske forutsetninger for å kunne få barn. Og Abraham ser på sitt eget utlevde legeme. Han er heller ikke fysisk i stand til å avle barn. De er blitt for gamle. Tiden har løpt ut. Men det som er hele poenget i Bibelens fortelling her det er jo at Gud venter til det er umulig for mennesker å gjøre noe til eller fra, for at det skal bli tydelig, at det skal bli klart at det som nå skjer, det er Guds gjerning, ikke menneskers gjerning. Og så skaper Gud like som liv av døde i Saras utdøde mors liv, i disse to gamles liv, og Isak fødes. Isak blir født ifølge løftet. Og det som er Paulus' poeng i denne teksten som vi her har for oss, det er at disse to Abrahams sønner, de er bildet på to slags kristendom. Ismael er bildet på den kristendom som er født ut av at man prøver å gjøre noe selv. Den slags kristendom er født i trelldom. Den bærer trelldommens ånd med seg. Isak er løftet sønn, født ut av evangeliet, som har dette som sin grunnleggende inskripsjon. Det som var umulig for loven, fordi den var maktesløs på grunn av kjødet, det gjorde Gud. Gud ventet nettopp til det var umulig for mennesker å gjøre noe til og fra. Da kommer Isak. Og så er Isaks fødsel bildet på det åndens liv, det kristne liv, som fødes ut av evangeliet, som gis til den som er ute av stand til å bidra selv, til å gjøre noe til eller fra selv. Det som var umulig for loven, det gjorde Gud. Dette er barnekårets ånd. Barnekårets ånd, som er den hellige ånd, som altså kommer med evangeliet, ikke med loven. Vi skal slutte med å minne i denne sammenheng om to ord fra Det gamle testamentet som peker på samme sak. Først fra profeten Zakaria, det 12. kapittel. Her det er et ord som handler om Israels omvendelse i den siste tid, men det har også sin aktualitet allment inn i enhver sammenheng hvor Ånden får gjøre sin gjerning. Det står Zakaria 12, vers 10, over Davids hus og over Jerusalems innbyggere vil jeg utgyte nådens og bønnens ånd, som er den hellige ånd. Og de skal skue opp til meg, som de har gjennomstunget. Det er Åndens gjerning og Åndens virke. Han lærer oss å skue opp til ham som blir gjennomstunget. Det annet ord vi også minner om, finner vi hos profeten Jesaja i det 59. kapittel. Et løfte som også gis til Herrens folk. Vi leser fra vers 20 og 21, de to siste vers i kapittelet. Der skal komme en gjenløser for Sion,
og for dem som omvender seg fra overtredelse i Jakob, sier Herren. Og dette er den pakt jeg gjør med dem, sier Herren. Min ånd som er over deg, og mine ord som jeg har lagt i din munn, de skal ikke vike fra din munn, eller fra dine barns munn, eller fra dine barnebarns munn, sier Herren, fra nå av og til evig tid. Faderen har gitt sin sønn ordet og ånden, og gitt det løftet at alle de som hører han til og er hans barn, de skal ha del i det samme ord og i den samme ånd, og leve ved det. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd, som var og er og være skal en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.